Og så kommer Dokken opp igjen og tar igjen. Å, fy! Der er jo soleklart rødt kort på Kenneth Dokken. Det er et soleklart rødt kort. Det er nesten sånn Zidane Materazzi déjà vu, Nils Johan. Ja. Det er sånn ettersleng når spillet har flyttet seg et annet sted. Ja, det er stygt. Ferdelig stygt av Kenneth Dokken. Det er vel sånn som både fjerdedommeren også kan ta hvis han ser det. Den er så grov at det er klart, klart rødt kort. Først så ser vi jo da at Armeng løper inn i banen til Dokken. Ja, det er sånn som skjer. De løper i hverandre, og det er en irritasjon av greit, men du kan jo ikke reagere sånn som Dokken er her. Royal Rose snuser akkurat når Armeng ligger nede, så han har ingen annen som hva som foregår der. Men Dokken, hvis Odd går til finalen, så vil vel noen sette seg ned og se på dette, Nils Johan, og sørge for at finalen ryker for denne mannen. Ja, det bør de gjøre. Mister hodet der, Dokken.